Stian Mikkelsen Arendal har slått Nardo 4-0 etter en målløs første omgang. Fortell hva som skjer etter pause. Nei, det blir vel å bli enig om presshøyden. Så når vi satt presshøyden, så kom vi høyere banen, vant noen baller høyt i banen, og så trykker vi etter på andre baller. Så ja, det var egentlig det. Og du skårer det første målet her. Beskriv hvordan det var. Nei, det var deilig det. Første gang fra start på, ja, siden i mars kanskje, tror jeg. Så nei, det var deilig det, altså. Det har vært en spesiell vår for deg. Du har vært skadet, du har vært suspendert, og det har blitt lite spilletid. Hvordan har perioden vært? Nei, det har vært skillig. Det var når jeg kom tilbake, og så fikk jeg, kjente jeg litt i skaden igjen, og så fikk jeg det røde kortet, og så ja, det har egentlig bare vært tungt. Men jeg har trent bra da, så ja, det har vært ok. Og nå slår det tilbake etter tap sist. Det har vel vunnet 5 av de siste 6. Mm. Det melder deg på i toppen. Fortell om viktigheten av denne triumfen her. Nei, det er jo viktig da, selvfølgelig. Det er jo viktig å vinne alle kamper da, selv om det er topp eller bunnkamp. Så ja, nei, det var viktig.